Hei, jeg heter Anne og er fysioterapeut. Etter treninga så er det veldig viktig å få roen ned. Hvis du er veldig sliten, så kan du bare sitte og puste ut. Men kan du, så er det lurt å gjøre litt tøyningsøvelse. Nå skal jeg vise deg noen av de. Da trenger du en stol, og det er det. Så var det uttøyning og avspenning. Det er godt å roe ned etter treninga. Du kan begynne med å tøye beina som du har brukt en del. Da er det lurt å ha en vegg. Bare legger du armene godt inntil. Setter foten et stykke bak, sånn at du kjenner at det strammer over leggmuskulaturen og ned mot hælen. Og så står du der minst 20 sekunder, og gjerne opp imot 1 minutt hvis det går greit. Fokuser på å slappe av og puste rolig. Kan eventuelt hvile hodet mot veggen nå. Og skifte. Når du gjør dette, så er det jo egentlig deilig å ha litt god musikk som gjør at du slapper av. Når du har gjort det, kan gjerne gjenta hvis du kjenner at det er godt. Så er det framsiden av låret. Det er godt å ha en vegg å støtte seg litt til. Tar du tak enten i foten eller i buksebeinet, så skal du strekke på oversiden her. Trekke kneet litt bakover. Og så er det viktig at du ikke binder pusten. At du prøver å puste vanlig, selv om du holder litt med armen her. Det gjør du på den andre siden også. Fisk opp foten, eller hold i buksebeinet. Så trekker du kneet litt bakover. Og puste godt. Er det behagelig, så tar du gjerne et par runder ekstra på begge to. Etter det så setter du deg ned, og så skal vi jobbe litt med tøyning og avspenning for overkroppen. Da kan du sette foten ut til siden. Så skal vi tøye på innsiden av hofta. Sitte med rett rygg og slippe ut magen, så puster du best. Finn en god stilling, og så kan du trekke tåa litt mot det. Og holde der. Minst 20 sekunder, og hvis du vil, opp imot 1 til 2 minutter. Puste godt, slippe ned skuldrene. Da er det jo deilig å ha noe god musikk å høre på. Så kan du skifte. Strekke den andre. Prøve å holde litt åpen vinkel i hoftene. Og igjen rett i ryggen. Slipp ut magen og ned med skuldrene. Pust ut. Trekke tåa litt mot det, så får du godt drag over muskulaturen i leggen. Og slapp av. Så setter du foten fram. Prøv å rette kneet. Trekke tåa mot det. Og så være rett i ryggen. Skal du kjenne det på undersiden. Hvis du ikke kjenner noe, så kan du lene deg litt fram. Det blir litt tyngre da. Kan eventuelt støtte det på det andre kneet. Holde rett rygg, så
Sånn at du bøyer bare i hofta her. Så skal du kjenne det på undersiden. Og igjen så prøv du å sitte i alle fall 20 sekunder. Puste godt. Så bytter vi. Strekke foten, trekke kneet, trekke tåa mot det. Og eventuelt legge det litt frempå. Så holder du rolig. Det gjør ingenting om det er litt vondt i muskulaturen. Ja. Og så en øvelse for dere som har litt krefter i armene. Ta over her og holde kneet opp imot motsatt skulder. Det skal du ikke gjøre hvis du har protese i hofta. Da bare glemmer du denne øvelsen. Det er nok med de 2 forrige. Men har du litt mer å gå på, så kan du ta denne. Da får du litt strekk over setet og litt over hofta på yttersiden. Holde litt igjen. Prøv å puste selv om det er litt trangere nå. Og så kan du åpne opp i hofta. Dette er jo en fin stilling for å knytte sko, ta av seg sko. Hvis du har nok bevegelighet i hofta. Men ikke tving. Det skal være rimelig lett når du tøyer. Sitte litt her også. Høre på den fine musikken. Så bytter vi. Foten opp, over, og trekker den opp mot magen og den andre skuldra. Holde litt. Puste. Åpne opp. Det er litt lettere å puste da. Og sette foten ned. Og så var det overkroppen og armene. Sitt godt. Så gjør vi det vi gjorde fra begynnelsen. Synke litt ned og løfte det opp. Lage litt bevegelse i selve brystkassa. Og langs ryggraden. Rolig. Og gode pust. Så kan du la armene henge. Og litt grann over. Kjenn at armene er tunge. Så tøyer du litt på en arm av gangen. Ut til siden, la brystet gå med. Holde litt. Og ned og slipp. Ta den andre. Så kan du prøve å legge armen over her, og så skyver du litt på albuen, så får du strekk på yttersiden av skulderen. Er det for vanskelig, og blir du for tung og andpusten av det, så lar du være. Tøyningen skal være lett. Skyve litt. Og slipp. Så strekker du opp så godt du kan, og ned. Strekke godt, og ned. Kan legge litt over hvis du vil, og ned.
Og ned. Ta det ut, fram med brystet. Ta tak i hendene og strekke fram. Og kan gjerne runde ryggen der. Og slipp. En gang til. Ut. Og fram. Og slipp. Klarer du dette for skuldrene, så er den også god. Løfte opp, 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 opp. Og ut. Og igjen. Opp. Og ut. Og slippe ned. Så var det skuldermuskulaturen til slutt. Rulle litt. Og så løfter du opp mot ørene og slipper ned. Opp og slipp. Og en gang til. Og godt ned med det. La skuldrene være lave, og så legger du øret over mot skuldersiden. Holde rolig, puste godt. Og skifte over til andre siden. Opp. Kikke over skuldra. Andre siden. Fram og ned. Rolig opp. Og så lar du ryggen gå litt tilbake, hodet ned. Og trille opp igjen. Og puste ut. Sett deg godt tilbake, eller finn en bedre stol og slapp av litt.